hvert fall en av de største lærdommene jeg har lært hittil, er at man skal i hvert fall verdsette det man har, og være takknemlig med ting man kanskje tar for gitt. Her inne så har vi nesten ingenting, men alt vi har setter vi så sykt mye mer pris på.